Konvergente og divergente rekka, n, går mot uendelig. Når man summerer rekka, så er det ikke alltid at det bare summeres over et endelig antall ledd. Det finnes også mange rekker som har et uendelig antall ledd, n, altså at n går mot uendelig. Dersom summen av en rekke Sn går mot et fast tall, som vi for eksempel kan kalle S, i den grensa når n går mot uendelig, så sier vi at rekka konvergerer. Altså, dersom Sn går mot et fast tall S, når n går mot uendelig, så sier vi at rekka konvergerer. Dersom rekka ikke konvergerer, så sier vi at den divergerer. Da går den altså mot uendelig i den grensa når n går mot uendelig. Enten pluss uendelig eller minus uendelig. Notasjonsmessig skriver vi da følgende. Dersom grenseverdien når n går mot uendelig av Sn er et fast tall, S, så sier vi at rekka konvergerer. Da konvergerer det mot det faste tallet S. I motsatt fall, altså dersom denne grenseverdien her når n går mot uendelig av Sn ikke eksisterer, ja, da sier vi at den tilhørende rekka divergerer. Setning. Sum av geometrisk rekke uendelig n, altså at n går mot uendelig. Gitt en geometrisk følge som har dette startleddet, og som er gitt ved denne rekursive formelen, hvor indeksen i går fra 1 til n. Dersom da koeffisienten k ligger mellom minus 1 og 1, så er summen av rekka, når n går mot uendelig, og den summen kaller vi bare S, den er gitt ved dette uttrykket. Altså, som gjelder under forutsetning at K ligger i dette intervallet. La oss prøve å illustrere dette. La oss nå plotte K-en, som er altså den kvotienten der. Det er den kvotienten i en geometrisk rekke, og når den K-en her er 1 eller større, altså i dette området, da divergerer summen i den grensa når n går mot uendelig. Likeledes, så om koeffisienten k er mindre, eller minus 1 eller mindre, altså ligger dette intervallet, så divergerer også den tilhørende summen Sn når n går mot uendelig. Men derimot, dersom vi ligger dette intervallet, altså dersom koeffisienten k, altså denne, ligger mellom minus 1 og 1, da har den eksisterer grenseverdien, og summen er faktisk gitt ved dette enkle uttrykket. Men som sagt, det gjelder kun under disse forutsetninger at kvotienten ligger mellom minus 1 og 1. Bevis. Summen av en geometrisk rekke med n antall ledd er gitt ved denne formelen. Og hvorfor er det fra? Jo, vi har lært om en setning som sier at summen av en geometrisk rekke med endelig n, altså at vi har en sum av en geometrisk rekke som er a1 pluss a2 pluss, og helt opp til an, altså vi har n antall ledd, den er gitt ved følgende formel. Og den kan vi bare bruke oss av å skrive opp, rett opp og ned, fordi at det som er læresetning, det er tidligere resultat vi kan benytte oss av. La oss da ta med uendelig mange ledd i denne ligningen her. Det vil si vi lar n gå mot uendelig. Altså vi lar den n der gå mot uendelig. Og siden k, vi antar at k ligger mellom minus 1 og 1, så er altså k opphøyd i nt i den grensa når n går mot uendelig. Lik null. Det betyr at dette leddet her nå, dette leddet her, det går mot null i den grensa når n går mot uendelig. La oss ta et eksempel. At k skal ligge i dette intervallet mellom minus 1 og 1. For eksempel 0,8. Hvis k-en da er lik 0,8, så har vi at k opphøyd i et stort tall, for eksempel 100,
Det er lik 0,8 opphøyd i 100, og det er veldig nære lik 0. Det er 10 ganger 10 opphøyd i minus tiende, grovt sett. Det betyr at i den grensa, når n går mot uendelig, så går dette leddet mot 0. Så derfor kan vi skrive følgende. Dermed så blir summen av en uendelig mange ledd, det blir, da skriver vi lim her nå for limit, altså at vi tar grensa når n går mot uendelig, og da tar vi grensa når n går mot uendelig av dette uttrykket fra forrige side, og da sa vi at dette uttrykket går mot 0, altså vi får 1 minus 0, sånn som dette, og da kan vi bli den borte, og da kan vi bare sette den dit opp, og vi får dette enkle uttrykket, og det var det vi skulle bevise. For det var dette som var i den læresetningen vi skulle bevise, og da er vi i mål. Her er A1 lik A startleddet. Så det er bare avhengig av kvotienten og startleddet, den summen når n går mot uendelig. Denne kaller vi ofte bare S uten indeks. Eksempel. Nåverdi K0 ved utbetaling til evig tid, det vil si n går mot uendelig. I et tidligere eksempel fant vi hvor stort startinnskuddet, eller nåverdien K0, må være for at vi skal få utbetalt et bestemt, altså et konstant terminbeløp K ved hver termin. Med n antall terminer så fant vi at nåverdien K0 er gitt ved følgende ligning. Dette uttrykket her. Og dette er et resultat fra tidligere eksempel, og vi har lov å benytte oss av tidligere resultat. Oppgave A. Dersom vi ønsker å få utbetalt et beløp K hver termin til evig tid, hvor stort må startinnskuddet K0 være da? Altså, her er oppgaven siden dette er oppgitt i teksten, så skal vi starte herifra og finne en sammenheng mellom K og startinnskuddet K0 til evig tid, som altså betyr i den grensa når n går mot uendelig. Så her er det altså et analytisk uttrykk som oppgaven spør etter. Du har 100 000 kroner som du kan avse, og som du setter i banken på en høyrentekonto. Renta er 7%. Du ønsker å bruke terminbeløpet du får utbetalt på godteri. Høyrentekontoen har en årlig kapitalisering av renta, det betyr du får utbetalt renta en gang i året. Første utbetaling skal skje ett år, det vil si én termin, etter at beløpet på 100 000 kroner er satt på konto. Oppgave B. Hvor mye kan du ta ut i fremtiden i hver termin, det vil si hvert år i all fremtid? Oppgave C. Kommenter svaret i oppgave B. D. I stedet for å få utbetalt et fast beløp til evig tid, så ønsker du heller å få utbetalt et bestemt beløp de neste 20 årene. Hvor mye kan du årlig bruke på snop de neste 20 årene? Oppgave E. Kommenter svaret i oppgave D. Løsning. A. Dersom vi ønsker å få utbetalt beløpet K hver termin til evig tid, så lar vi da N gå mot uendelig, altså N antall terminer gå mot uendelig. Nå benytter vi oss av den ligningen som var oppgitt i oppgaven, som var denne ligningen. Og vi blir bedt om å starte herifra, og så utifra denne ta grensa når n går mot uendelig. Denne ligningen var en ligning som vi utledet og kom frem til i en tidligere video, men her skal vi bare ta denne ligningen for gitt, uten å utlede en gang til. La oss gjøre følgende, en liten omskriving av denne, slik at det er enklere å ta grensa når n går mot uendelig. Og la oss først bare gjøre det tekniske, og da ser vi til slutt hvorfor dette er hensiktsmessig. La oss gange med faktoren den der både oppe og nede. Altså, vi tar og ganger med 1 over 1 pluss r i n til oppe, og da må vi sette en parentes der,
Og når vi gjør det, så må vi gange også med det samme nere. Da ganger vi med samme tall opp og nere, bare på høyre siden av ligningen. Og det er hensiktsmessig, fordi at da ser vi at denne faktoren kan strykes mot denne, og det eneste R som overlever nede i nevneren. Og da bruker vi også en distributiv lov at dette uttrykket skal ganges med den der, og også ganges med den der. Og det ser vi hensiktsmessig, for da vil den der og den der stryke hverandre, mens når den der ganges med 1, så får vi igjen dette uttrykket, og vi får da til slutt dette uttrykket her nå. Og det her er mer hensiktsmessig i vår sammenheng når vi skal se på grenser når n går mot uendelig, for nå ser vi når det er bare dette uttrykket som har n i seg. Og dette uttrykket her, når r-renta er større enn 1, ekte større enn 1, så ser vi at dette uttrykket går mot 0 i den grensa når n går mot uendelig. La oss forklare litt nærmere for hvorfor det er akkurat sånn. Vi har altså dette uttrykket fra forrige slide, og med rente som er ekte større enn 0, da ser vi at den faktoren der, altså denne faktoren her nå, når n går mot uendelig, den er 0. La oss ta et eksempel. Hvis da r for eksempel er 10%, så får vi at 1 over 1,1 opphøyd i n. Og når vi har et tall som er større enn 1, for eksempel da 1,1 her nå, og når n går mot uendelig, så blir dette her et tall som går nærmere og nærmere mot 0 når n går mot uendelig. Altså, dette leddet forsvinner. Og da får vi tilhørende annuitetsfaktor blir da bare, det blir altså bare den der som overlever, og så den k-en foran. Dermed så blir startinnskuddet, eller nåverdien, den nåverdien der, det blir da bare k ganger 1 over r, fordi, som sagt, dette leddet forsvinner. Og da ser vi at hvis vi skal ha terminbeløpet k, så vi skal få utbetalt til evig tid, vi har tatt noen grenser når n går mot uendelig, så du ser det ikke er n-avhengighet i dette uttrykket, men at renta er r, da må vi sette inn beløpet k0 i banken. Da har vi et analytisk uttrykk som gir sammenheng mellom k0, innskuddet, terminbeløpet k, og renta r. Legg også merke til at vi kan skrive den her som k0 er lik k delt på r, sånn som dette, for den k-en hører til oppe der nå. Så om du skriver det sånn eller sånn, det er like godt begge deler. Det er samme uttrykket. B. Vi har 100 000 kroner disponibelt i dag, det vil si vi har 100 000, k0 lik 100 000. Da løser vi den ligningen fra forrige slide med hensyn på k. Altså, dette var ligningen fra forrige slide. Og nå kjenner vi denne, for den er jo 100 000. Men hvis oppgaven spør etter terminbeløpet k, altså de spør etter denne. Så vi må løse med hensyn på k-en terminbeløpet alene. Altså, det vi da gjør er følgende ting. Vi tar og ganger med r på høyre siden, og da ganger vi r med venstre. For da stryker vi den mot den, og vi står den bare med k på høyre, og vi da er lik r ganger k0. Altså, k er lik k0 ganger r. Så setter vi inn tall. For da har vi renta er 7%, og da kan vi ta ut k0 ganger r, som er 100 000, altså det der, ganger renta, som er 7%, og da får vi 7000 kroner. Altså, årlig kapital, så kan vi ta ut av 7000 kroner til evig tid. Hvert år i all fremtid kan vi da ta ut 7000 kroner. Da lever vi på renta. Oppgave C. Kommentar. Siden dette skal være evigvarende, så er det altså kun renta vi kan ta ut hvert år. Terminbeløpet er da 7000 kroner, og det er kun rente. Beløpet på 100 000 er da uberørt. Det må bli låst i banken, og det er kun renta vi da lever på, 7000 kroner. Vi lever kun på renta. D.
Siden første utbetaling skal skje ett år, dvs. En termin, etter at beløpet K0 er satt inn, så gjelder den ligningen vi har utledet tidligere, nemlig denne formelen. Og denne formelen skal vi bare ta for gitt nå, og vi skal ikke utlede den her på nytt, for dette er et resultat som vi kan bare benytte oss av. Den er gitt her nå. Vi har med rente 7%, blir dermed den faste årlige utbetalingen, det vil si terminbeløpet K, gitt V. Da setter vi altså først bokstavformelen, og så setter vi inn tallene. Fordi vi hadde K0 var altså 100 000, renta var 7%, og vi hadde her at vi skulle nå se på at vi hadde skulle leve på dette her i 20 år, ikke til evig tid. Og når vi gjør det og setter her inn i kalkulatoren, for dette er ikke hoderegning, det vi må bruke kalkulator på, da får vi 9.439 kroner i året. La oss kommentere dette her i neste oppgave. Kommentar. Siden du skal ta ut kapitalen i løpet av en endelig tid, i dette tilfellet 20 år, så ser du at terminbeløpet består både av rente og utbetaling av deler av startkapitalen på 100 000. Altså vi tærer, vi lever på mer enn 7000 kroner som rente. Vi tar også litt ut av de 100 000. Etter 20 år så har du tatt ut all renten og hele kapitalen, og da er du blakk. Altså alternativet er at hvis du skal leve til evig tid bare på renta, så får du 7000 kroner. Men hvis du skal ta ut litt grann av kapitalen 100 000 og ta ut litt av den de neste 20 årene, så kan du ta ut 9.439 kroner, sånn som vi så i forrige slide, men da er du altså blakk etter 20 år.